Ja, dette her, det var sangen om at sommeren kommer, og det gjør den faktisk, så det passer veldig bra i disse dager. Og mannen som sang disse tonene, han heter Kai Ulfeng og kommer fra Østfold. Og Kai Ulfeng, du har kommet til Gjøvik i dag, du vet mye om og men. Ja, det har vært litt strabasiøs tur, kan du si. Du kom midt i et sykkelritt, blant annet. Midt i sykkelrittet og kjørte feil, gjorde vi over på gamle trakter da. Men nå er det i hvert fall Reddaren i studioet mitt her, og du har kommet med en ny plate her faktisk. Men før vi sier noe om den, så kan du få fortelle lyttere av hvem du egentlig er, noen som ikke kjenner deg fra før. Ja, jeg er jo en ungdommelig kar på 64 år da, og heter Kai Ulfeng og kommer fra Fredrikstad. Og så har jeg jo jobba med musikk som hobbybasis i mange år. Jeg har jo reist opp i distriktet her og sånn en del, men så gikk jeg også på Musikkonservatoriet, det er mange år siden. Så jeg har jo drevet med musikk siden jeg var en, ja, 12-15 år gammel. Når du går på konservatoriet, er du egentlig ganske lærd da, forhåpentlig. Jeg kan mye musikk, men det er klart at musikken har jo forandra seg gjennom åra. Men oppbyggingen av musikken, den kan jeg en del om. Ja, og du synger jo ikke bare, du spiller trompet òg, selv om du ikke gjør det på denne plata her. Jeg spiller ikke trompet, Thomas. Jeg blåser trompet. Du blåser inn, ja. Jeg husker du hadde en tittel på en CD her en gang som het 'Den blåser Helt riktig, helt riktig. Det var et forsøk, det også. Det krever jo liksom litt mer av både lunger og lepper og alltingen, da. Men nå er det vokalen din som gjelder på den nye plata. Her er det stort sett coverlåter. Mye danseband, men litt andre stiler òg. Ja, det er som jeg sier, at i musikksamfunnet nå så er det veldig vanskelig å få til noen sensasjoner. Så derfor så tenker jeg sånn at det en låt som en dame har sunget i mange år, for eksempel, så er det veldig moro da også å gjøre min versjon da. Det blir jo liksom min versjon på en måte. Det gjør det. Sånn ble det på den innledningslåten her, og den var det jo Karine Jarnek som er borte nå, som sang for mange år siden. Det er flere kvinnelige som har hatt den. Helt riktig. Og så har jeg jo noen flere her også som er litt artig. Vi kommer vel til den etterpå. Vi kommer til en kjent norsk slager her etter hvert, ja. Jeg ser jo andre titler her som, ja, Have You Ever Been Lonely? Du har en Elvis-medley. Du har Don't, det er vel òg Elvis? Helt riktig, det er en Elvis-låt. Som jeg sier, at jeg synger med mitt nebb. Det er vanskelig å synge med andres nebb. Men jeg synger jo ikke likt noen av dem andre, så det blir jo min versjon, da. Og så må jeg synge låter som ligger litt i stemmeleia mi. Ja, det er viktig å ta hensyn til deg òg. Du har gitt ut flere plater tidligere. Har du tall på mange plater her totalt? Ja, jeg får si som vi lærte på musikkskolen. Han Beethoven, han hadde jo sin Be Beethovens 9. symfoni. Og dette her er min 9. CD, så det har blitt noen før. Og om det blir en 10., vet jeg ikke, men det er veldig moro å holde på med det da. Det er klart det er, og du har jo hatt med en produsent også som sitter ved siden av deg i studio her. Du kan kanskje si noe om han òg? Absolutt. Uten han Jan Karlsen, som vi har vært på tur nå i følge oppover her, så hadde det ikke blitt noen CD, rett og slett. Han er dyktig musiker og spiller gitar på en del av låtene her. Og er produsent, for å si det sånn også, samtidig. Ja. Vi skal bryte av litt nå, så skal vi prate litt mer etterpå. Men vi prater med en ganske kjent lager her som du har lyst til å ta med i programmet mitt i dag. Det er jo fra Arne Bendiksen, og nå er det jo blitt en del forbud mot heliumballonger rundt omkring. Men blå ballonger, det er fortsatt lovlig, tror jeg. Ja, jeg syns jo det var litt moro da når vi fant en bra musikk til den gamle låten til Arne Bendiksen. Og den har jeg vel egentlig ikke hørt noen andre ha sunget i det siste, men den kommer nok nå etter meg, tenker jeg. Ja, jeg vil ha en blå ballong, sang Arne Bendiksen på 60-tallet. Og i 2017 så er det Kai Ulfeng som synger om den samme ballongen. Og Kai Ulfeng, du sitter fortsatt i studio her, og vi har prata litt mens låten har gått. Og jeg tenkte, nå har vi jo pratet litt om platene dine, men du har opptrådt en del live òg, og gjør kanskje litt der fortsatt, gjør du ikke det? Det er mange flinke artister rundt omkring i hele Norges land. Sånn at jeg er vel ikke så veldig frampå lenger. Men jeg har hatt en del oppdrag, det har jeg hatt. Og det ligger noe og venter på meg der framme også. Det gjør det. Ja, du har et lite oppdrag i sommer, fortalte du meg. Kan du si litt om det?
Ja, jeg har noen jeg har venner med i Danmark, på en campingplass. Og der, det er en sånn bitte liten campingplass, og da blir det jo rett opp og ned på gressmatta. Så det gleder jeg meg til hvis det blir noe av. Hvis det regner, så blir det avlyst. Men det blir et lite koselig oppdrag, det håper jeg på. Men opptre på campingplasser har vi sett på TV vært vellykka før. Vi hadde jo Campingliv og Largholm camping, og Gøran Hellum hadde jo kanskje litt samme stilen du òg. Ja, det er klart at hvis du kommer med en låt som du har laga sjøl, altså både tekst og melodi, så er det jo en veldig fin måte å få det fram da, i et sånt TV-konsept. Ja, for der kommer vi inn på en annen ting. Du skriver låter sjøl, du må ta med deg òg. Det har vi ikke sagt noe foreløpig. Ja, jeg har laga noen låter, men jeg er liksom litt tilbaketrukken og er ikke flink til å promotere det. Jeg er ikke flink til å dra det fram. Og så er det litt lettere, nesten sagt, å synge coverlåter, da. Ja, det er klart. Men jeg har jo hørt noen plater der du har laga egne låter. Jeg syns det låter veldig bra. Det klinger fint i disse låtene. Fine tekster og fengende melodier. Ja, du vet, når du altså, det er jo stoltheten min. Det å lage en låt med melodi og tekst. Og når du har spilt den noen ganger, så blir det jo en melodi. For når han er helt rykende fersk, så er det liksom ingentingen. For det er totalt ukjent. Og det er veldig vanskelig å nå fram til folk med det, da. Det er det. Det er klart. Personlig musikksmaken din, hva er den? Hva hører du mest på når du sitter hjemme i stua di og skal lytte til musikk? Jeg er jo altietende, egentlig, men det som ligger meg sterkt til hjertet, det er dansebandsmusikk og låter med gode tekster som griper meg litt. Kan faktisk få litt sånn tårer i øyet når jeg hører en god tekst. Men jeg liker jo funk og jazz og storband, og jeg eter alt som er av musikk, egentlig. Du har kanskje litt solid platesamling òg som kan plukke fram? Ja, har det. Der er det Vikingarna, og der er det Striplers og litt av hvert, og Lasse Stefans og så videre. Ja, det høres bra ut. Men når det gjelder disse 12 låtene på plata her, åssen har du egentlig gått fram for å plukke ut disse? Det har sikkert ikke vært lett å plukke ut bare 12. Det er mange låter du liker. Nei, altså, det er jo det at jeg sitter jo hjemme og så har masse sånn, skal vi kalle det for eksempel på låter. Og så er det det at de låtene som jeg har sunget ute på, jeg har jo vært på noen marknader og sånn og sunget. Vi har jo noen borgdager har vi i Fredrikstad-regionen. Og der har jeg vært og sunget litt, og litt forskjellige steder. Og det er klart at de låtene der, de sitter såpass bra, og da har jeg drømt om å få de inn på ei CD-plate. Derfor så har det blitt det har blitt nå. Så mye av det som ligger på den plata, er låter du har opptrådt med live tidligere, da? Det kan du godt si. Noen ikke, men noen har jeg opptrådt med. Ja. Vi skal snart begynne å runde av her, men vi skal høre en låt til slutt som er i tysk språkdrakt. Du ble litt overraska over at du ville spille tysk, men tysk musikk, det er ikke å forakte det. Nei, det er for å lage litt sensasjon fra min munn, så blir det altså en tysk låt. Og det har jo blitt veldig populært på en del radiostasjoner. Spiller både, ja, alle lokalstasjonene spiller mye tysk musikk. Og dette her er jo en Vikingarna-låt, egentlig. Ja, for vikingene prøvde seg jo i Tyskland for en del år siden. Ga vel ut i hvert fall 3 plater der. Og sangen vi skal høre, den ble opprinnelig spilt inn på svensk. Kommer du til sommeren? Men så valgte de å gjøre den på tysk noen år senere. Ja, det er riktig. Og den passer jo bra nå som vi håper sommeren kommer, da. Sommervind und sonnenschein. Men Kai, har du noe mer du vil si til lytterne mine før vi sender deg ned til Østfold? Så kom igjen. Ja, jeg bare ønsker alle riktig god sommer. Og hvis det er noen som vil ha plata, så er det jo bare å ta kontakt i så tilfelle. Ja, og folk kan òg ta kontakt med meg her inne på radioen. Så kan jeg formidle kontakt videre til en Kai Urfeng hvis noen vil kjøpe denne plata. Eventuelt andre plater han har gitt ut. Så bare send meg en SMS eller en e-post, så skal jeg formidle kontakt videre. Men da takker jeg for besøket, Kai Urfeng. Så får du ha god tur søratover. Og så må jeg håpe sommeren blir veldig fin. Sommervind und sonnenschein. Takk for det, Thomas. Ha det bra.